betyr at det er andre søndag I advent. Vi skal foreta trekking til luka I går vi, og da var det spørsmål om hvem som skal ha konsert I Evkjersko på tirsdag. Og det en Øyvind Elgenes, eller Elg da som den blir kallet. Og vi skal straks til med trekking. Det var hele 106 stykker som har tippet på en Øyvind Elgenes. Og vi har satt inn 106 vi på trekkappen vår, og da skal vi trekke. Og den som kom heldig ut av gangen her, det var nummer 85. Nummer 85 altså vinneren til trekking av luke 3. Vi har selvfølgelig de premia. Det næringslivet I kommunen vår som har vært så gavmild I disse adventstider at de har sørget for premien vår. Og nummer 85. Da skal vi sjekke hvem det Nummer 85 Signe Kjønnøydal. Signe Kjønnøydal, gratulerer! Du har vunnet, og det du vinner, det en pizza eller taco-buffet for to personer på Øvre Gjestegård. Ta med en Ingolf på tur til Gjestegård på pizza-buffet eller taco-buffet. Følg med I vår julekalender. Vi har luk I dag og vi. I dag så stiller vi spørsmålet om hvem som hovedentreprenøren for bygging til skole ut på Smøla. Det kan være vel verdt å gi et svar på det, for det nemlig fine premier I vår julekalender. Så følg med, nlykt.no.